Mange har veldig frykt for klister, og det det ingen grunn til. Nå skal jeg vise deg hvordan du kan legge klister på en god måte. Legg i fiskebeinsmønster på hver side av midtranden, i klistersonen på skiene. Bruk så tommelen til å gni dette ut. Til slutt bruker vi håndbaken. Der har vi klister under skiene på en god og effektiv måte.